handlingsplan selve nøkkelen for å fremme kjønnsbalanse og mangfold. Den sikrer at man jobber aktivt, målrettet og planmessig. Ved å utvikle en handlingsplan vil man i tillegg oppfylle norske lovkrav og europeiske krav til forskningsfinansiering. Arbeidet med å utvikle og drifte en handlingsplan for kjønnsbalanse og mangfold kan deles inn i fem faser som gjentas. Analyse, plan med mål og tiltak, gjennomføring, resultatoppfølging og evaluering. Nå skal vi se nærmere på de to første fasene i denne modellen. Den første fasen analyse av egen organisasjon. For å kunne lage de riktige tiltakene og målene, trenger dere et kunnskapsgrunnlag om egen organisasjon. Jo mer informasjon, jo lettere det å identifisere riktige tiltak og å kunne følge utviklingen over tid. Et minimum kan være å samle inn kjønnsdelt statistikk og gjøre en kartlegging på andre grunnlag der det mulig. Gå gjennom relevante lover og reguleringer. Det gir legitimitet til arbeidet, og så setter det i en større sammenheng og underbygger hvorfor institusjonen skal ha en handlingsplan. Dere kan også gjøre en organisasjonsanalyse. Det gir bedre forståelse av kulturelle og strukturelle faktorer som hindrer kjønnsbalanse og kan være en risiko for diskriminering. Dette bør inkludere å evaluere tidligere tiltak og resultater, analysere statistikk, foreta intervjuer og gjøre dokumentanalyser. Analysen må tilpasses de ressursene man har til rådighet. Organisasjonsanalysen bør også inkludere at dere gjør en likestillingsvurdering av budsjetter. Hvor går pengene? Dette kan si mye om hvordan en institusjon prioriterer, som igjen kan bety mye for arbeidet med kjønnsbalanse og mangfold. Den neste fasen utarbeiding av plan med mål og tiltak. Det noen komponenter som må være med i en handlingsplan. Nummer 1. Mål og delmål. Sett kortsiktige og langsiktige mål. Målene må være basert på de utfordringene som identifisert ved institusjonen, og de må være realistiske. 2. Tiltak eller aktiviteter. Det finnes en rekke tiltak på institusjonsnivå og personalnivå. På personalnivå finner vi både enkelttiltak av begrenset varighet og strukturelle tiltak med lang varighet. 3. Ansvar. Fordel ansvaret på personer i organisasjonen. 4. Budsjett. Sett opp et budsjett. 5. Tidsfrister. Sett realistiske tidsfrister som alle involverte enige i. 6. Rapportering og justering. Rapporter årlig. Gjør en evaluering av mål og tiltak og juster på handlingsplanen basert på funn i evalueringen. Når arbeidet med analyse og utarbeiding av plan gjennomført, gjenstår de tre neste fasene. Gjennomføring, resultatoppfølging og evaluering, før prosessen gjentas. Mer informasjon om tiltak og ressurser på de tre siste fasene, inkludert en tilsvarende film om forankring, strukturering og oppfølging av handlingsplanen, å finne på kiffinfo.no. Thank you.